ønsker du deg pen og oppdatert leilighet? Da har vi nå en kjempefin mulighet på landlige og flotte Sunndalsøra. I Hovsvegen 13 selges det nå en pent oppussa treromsleilighet som ble oppført i 2006. Den kan blant annet by på carport, stor veranda og vannbåren varme. Den har en lekker stue med plass til flere sittegrupper, utgang til stor veranda og store vindusplater. Leiligheten kan selges ferdig møblert mot tilleggepris. Det er også god plass til spisestue ved kjøkkenet som ligger i åpen løsning. Det kan by på pen innredning, downlights, opplegg for oppvaskmaskin, og hvitevarer kan også medfølge mot pristillegg. Det pene flislagte badet kan by på varmekabler i gulvet, dusjkabinett, lysinnredning og rør-i-rør-system. Leiligheten har to romslige soverom, bod og en romslig gang. Det er også en ekstra bod i kjeller, praktisk carport og godt med parkeringsplasser på tomtegrunn. Bo praktisk og sentralt på Sunndalsøra med gangavstand til buss, skole og barnehage, samt kort vei til sentrum. Vil du vite mer om leiligheten? Ta kontakt med Tina Haltbakk på 416-41-933 eller tina@viseiendom.no.